Jeg vet ikke hvordan det med dere, men jeg husker min egen dåp. Jeg var 6 år gammel, og hele søskenflokken skulle døpes. Og så husker jeg at jeg strevde med å forstå hva det hele betydde. Jeg skjønte at dåpen var inngang til medlemskap i kirka, og jeg forsto at vannet var et symbol på noe som var levende. Men så pratet presten om å bli begravet og gjenfødt. Og det tenkte jeg at det trenger vel ikke en 6-åring. Men nå er det sånn at i den teksten som vi har hørt i dag fra Matteus, så følger teksten om Jesu egen dåp rett etterpå. Og det er der Gud sier til Jesus: «Du er min sønn, den elskede, i deg har jeg glede.» Og jeg kan ikke tenke meg et bedre utgangspunkt for noen enn å få den kjærligheten øst ut over seg. Det er det et hvert barn og et voksent menneske trenger for å leve. Selvfølgelig trenger vi en masse andre ting også, som søvn og mat, men uten kjærlighet så blir det ganske trist. Dåpen er en kjærlighetsfull inngang til livet. Men dåpen har også en del dramatiske bilder knyttet til seg, sånn som vi nettopp har hørt. Og det ene handler altså om å bli begravet og oppstå til nytt liv. Og et annet er knyttet til skapelseshistorien, hvor jorden lå øde og tom, og Guds ånd svevde over vannet. Og fra ånden kom det liv. Og også i dagens tekst, hvor israelittene går tørrskodd gjennom havet, ser vi koblingen mellom vann og ånd eller vind. Det er knyttet sterke bilder av kaos og liv i forbindelse med dåpen og den hellige ånd. Det å bli døpt er å bli overøst av kjærlighet, og gjennom den hellige ånd settes vi i kontakt med Gud. Men livet som døpt, det er ikke noe mindre kaotisk enn noe annet liv. Kanskje tvert om. For hvis det er slik at vi i dåpen trekkes mot Jesus, ja, da trekkes vi jo dit Jesus er. Og evangeliene forteller oss at han er på steder hvor det er kaos, hvor det er sykdom, hvor det er urettferdighet. Et liv som døpt er derfor et jordfesta liv midt i alt kaos. Men kaos, det tror jeg vi faktisk tåler, om vi kjenner at Gud ser oss, holder fast i oss og gir oss øyeblikk av klarhet og samling i alt det som omgir oss. Men ofte så tror jeg at vi glemmer å se verden fra det perspektivet, at Gud er i oss og rundt oss. Jeg tror denne måten å se verden på kan kalles for et mysterie. Og filosofen Gabriel Marcel har hjulpet meg til en forståelse av hva et mysterie er for noe. Og han setter opp mysteriet på den ene siden og et problem på den andre for å hjelpe oss inn. Et problem, det er noe som vi kan fikse. Det er vannglasset som er halvtomt. Men et mysterie, det er noe ganske annet. For det er noe vi går inn i med hodet og hjertet og hele oss. Og mens vi løser problemer, så virker mysteriet på oss. Vi kan se delvis, men det vil alltid være mer. Det er som om det er uendelig med innzoomingsmuligheter og utzoomingsmuligheter i et mysterie. Og et liv som er døpt er en invitasjon til å dykke ned i, til å leve i mysteriet. Og mysteriet er Guds kjærlighet. Vi har kjærligheten i oss, men den kommer også til oss utenfra.
som i dåpen. Derfor så får vi overøst et mysterie over oss når vi døpes. Og vi plantes med beina på jorden midt i det som er. Ofte tror jeg vi er på flukt fra dette på en eller annen måte. For jeg tror at en av våre største utfordringer er at vi blir distrahert. Vi blir distrahert fra det som er viktig og vesentlig i livet. Jeg leste nettopp at det i en undersøkelse i et av våre naboland er slik at opplevelsen av mening eller meningsløshet har blitt firedoblet de siste 20 årene. Vi glemmer altså veten, det som gir liv, og vi blir sittende igjen med agnene. Endeløs scrolling, notifications fra så mange apper at det går an å spørre seg om hvem som har regien på livet. Og hva er det godt for? Gjør det meg til et bedre menneske? Til en bedre pappa? Til en bedre venn? Hvordan skal vi så klare å koble fra det uviktige og koble oss på det som betyr noe? Kanskje det rett og slett handler om kjærlig oppmerksomhet. Oppmerksomhet til hverandre, til Gud, til det skapte og til det vi trenger for å leve. Vi må rett og slett renske vekk det som er uvesentlig. Og så må vi øve opp den kjærlige oppmerksomheten til det og de rundt oss. Ser vi et par utslitte bukser, eller ser vi et par som med nål og tråd kan kle oss en stund til? Ser vi en kriminell, eller ser vi en som er skapt i Guds bilde? Ser vi en brysom tenåring, eller ser vi en som lengter etter å høre at hen er elsket? Jeg tror at kunsten kan hjelpe oss i å øve opp oppmerksomheten. For er det ikke nettopp det musikk gjør? Tar tak i et tema, utvikler det, dveler ved det, beskriver det og fargelegger det. Det er det som gjøres i Bachs kantate i dag. Glede over den treenige Guds nærvær i oss og utenfor oss, men også i kirka. Det gjør en forskjell å lappe en hullete bukse og gi oppmerksomhet til tenåringen. Og jeg tror at hvis vi kjenner på et snev av lyst til å be, eller et snev av fascinasjon for det rundt oss, eller vi kjenner det banke litt ekstra, så er den hellige ånd der og virker i oss. Gud i sin kjærlighet er der og holder fast i oss. Og kanskje kjenner vi på en voksende medfølelse, eller vi blir minnet på å ringe noen. Hva gjør det med oss hvis vi tenker på hverandre som Guds elskede? Hvordan vil det være å leve sammen da? Kan vi være med å gi det til hverandre? Og la alle, enten de er 6 eller 60, få erfare det som Gud ikke slutter å si til oss. Du er min sønn. Du er min datter. Min elskede. I deg har jeg glede. Amen.